conflict of the mind, den handler om en familie, og alt de ikke klarer å si til hverandre. Ja, det kan være vanskelig. Ja, men også når de du elsker skikkelig høyt, endelig tør å legge sine byrder på deg, så finnes det ingenting vakrere. Og i refrenget så sier jeg, når jeg ser deg gråte, så er det det vakreste jeg vet, og det vondeste jeg vet. For det er helt forferdelig å si at du har det vondt. Men det er så fantastisk at du tør å ha det vondt foran meg, med meg. Så det er på en måte den æren i å elske noen, og få lov til å være der for dem, og hvor sterk den kjærligheten blir da. Men ja, denne familien her får ikke det helt til. Altså, jeg elsker slutten på denne nye låta di, Aurora. Ikke bare det der fniset som kommer helt på slutten, men Aurora i mange dimensjoner, føler jeg. Ja, det er sånn kano ja. Av glad gutt sang. Eller, jeg vet aldri hva som skal komme ut av munnen. Men, nå ble det glad gutt sang nå. Ja. Men ja, det er sånn kano, fordi jeg vil at du har denne konflikten i hodet, sant? Som du holder inn i deg selv, og så når du begynner å snakke om det, det er da du oppdager at, at du finnes inni der. Ja. Den versjonen av deg selv, du som har druknet i sånne sorger og sånn, den lever plutselig igjen og får puste igjen. Og så handler det om fødselen til denne versjonen av deg selv, som kommer ut igjen, sakte men sikkert, i sånne tankestrømmer. Så jeg ville ha masse vokaler som driver og snakker til deg på samme tid. Ja. Så kommer denne ene sterke vokalen på slutten. Ja. Det er normalt. Fantastisk. Det er du født på ny. Fordi at du må, når en sang er så tung, ja. Jeg vet at denne låten kommer til å være tung for mange, og bra for mange, men tung. Og da er det viktig å slutte låten med litt sånn lys, at de føler seg i alle fall litt bra på slutten. Ja. Og denne jævlige låten. Ja. Ikke sant? Ja, sånn at man ser lys i enda, for å være veldig klisjéaktig, lys i enda tunnelen da. Ja. Jo, men det er noe med det der med å gi håp om at selv om det er sånn nå, så trenger det ikke å være sånn for alltid. Ja, men det er det. Mm. Jeg vil ikke lage trist musikk som dyrker sorgen. Nei. Sånn at han skal, at det er en del av identiteten din. Du må ha det vondt for å være den du er. Mm. Jeg vil lage musikk som helbreder sorgen. Ja. Og som viser deg at du og sorgen er to forskjellige ting. Nettopp. Da-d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 a